Da har vi ca. 100 meter igjen. Bergstad. Innvendig så har vi en Massetti som løser bra. Kommer de lengst ut, 7 Gidiap som setter fart direkte inn på den første svingen. Hvor vi har ja, det er Massetti fortsatt som er først. Vi ser hvem som har fått det er nummer 6 Iselona Lasse som har den som har startet bra. Gidiap er fint med. Vi får deltakerne de kommer opp her nå og passerer og har en runde igjen. Mulig så er det nummer 9 Pros Maserati nå som vel den som har vel ja, vi skal få rette nummer på de her når de kommer i en runde fra mål. Ja, det er helt riktig. Det er 9 Pros Maserati med rosa kusk som er i føring fullt av en Massetti. Så har vi Gidiap. Deretter kommer 10 HG Justin Bieber stykket til nummer 3 Plexus. Så har vi der bak også i rosa 11 Lils Elton på innsiden 8 Bjørkstad Eddy. Men det er 9 Pros Maserati som kom greit igjennom fra start og har skaffet seg en solid ledelse. Det er Massetti, det er Gidiap som følger deretter, med også nummer 10 HG Justin Bieber. Nå ut på den siste siden med nummer 9 Pros Maserati. Nummer 10 HG Justin Bieber nå er den som jakter, så har vi en Massetti, 7 Gidiap. Cirka 600 meter igjen nå. Pony nummer 5, disket for galopp. Straks nå inn på den siste svingen nå med ledende nummer 9 Pros Maserati. 9 Pros Maserati som fører fullt av nummer 10 HG Justin Bieber. Gidiap. Prøver der bak med den 9 Pros Maserati nå, straks ved utgangen av den siste svingen. 10 HG Justin Bieber prøver en siste gang nå ved utgangen av svingen, så det er 200 meter igjen til mållinjen. Det blir en tett finish her mellom 9 Pros Maserati. 10 HG Justin Bieber gjør et fremstøt. 9 Pros Maserati, 10 HG Justin Bieber setter inn alt nå i den siste biten. 9 Pros Maserati, fortsatt en drøy lengde til nummer 10 HG Justin Bieber som prøver. Nummer 9 Pros Maserati her den siste biten har vel dette under kontroll. 9 Pros Maserati vinner foran 10 HG Justin Bieber, så 7 Gidiap. Da skal vi ha Martine Ergan i Pros Maserati til seremoniplass.